Ja, jeg heter Dag. Jeg har etablert et firma som heter Oppdag AS. Vi driver med utvikling, produksjon og salg av maritimt verktøy og utstyr. Det jeg vil vise for dere i dag, det er bruk av en ny ting vi har. Det er Canvas Buddy, altså kalesjekompis på norsk. Verktøyet ser sånn ut. Det er Canvas Buddy. Og nå skal jeg vise hvordan den brukes. Siden det var vanskelig å få båten inn i stua, så har jeg bare lagt en demonstrasjonsrigg av en bit av denne kalesjetypen vi bruker. Det er knappekalesja. Så er det knappene her, det er den typen kalesja denne her verktøyet er for. Det vi begynner med, det er å stikke Canvas Buddy gjennom hålet i knappekalesja. Vi legger denne siden av Canvas Buddy, denne hola siden, den skal mot knappen på denne måten her. Så hjelper vi til litt med andre hånd nå. Og så begynner vi akkurat så på jekkeprinsipp, at vi liksom jekkepresenter nærmere, kalesja nærmere. Og så bare svipper vi den rett over. Så er den på. Og det samme andre hålet her, det gjør vi eksakt samme operasjon på. Denne siden mot knappen. Her, hjelper litt til med andre hånda. Rett på. Det er sånn at noen ganger så er kalesjen vanskelig å få av òg. Spesielt etter gjerne å stoppe om vinteren og sånne ting, om vi skal bytte til sommerkalesje. Og det vi gjør da, er gjerne, hvis dere ser litt på denne her sprikker her som går, det er rett og slett skåret ut fordi at det hullet skal ha muligheter til å utvide seg. Det utnytter vi med Canvas Buddy. Vi går ned, litt ned over til den andre, så skal jeg ta og så demonstrere. Denne lippa her på 45 grader ut fra lengderetningen, den skal inn mellom, ned i denne sprikken her, ned mellom båten og kalesja. Så skal han vris på denne måten, og så skal han vris rundt, det står i bruksanvisningen også, 90-180 grader. Nå tar vi bare 90, og klipser han rett av, sånn som det. På samme måte denne her, nedi, mellom sprikken, mellom båten og kalesja, tar han opp på denne måten, vrir han rundt knappen, og nå kan vi vri han til 180 grader, og bare klipser han rett av. Det er på denne måten Canvas Buddy virker, så da sier jeg bare takk for meg, og håper dere liker denne her.